Her ser dere en som ikke liker å gå på skøyter. Hun har nettopp tatt av seg de. Yeah. Og nå kommer Joakim. Han kommer akkurat der. Du filmer, eller? Yes, sier du. Ikke lov på Jonas. Han er veldig sliten. Har du gått langt? Bare der borte? Så lite. Det var ikke langt. Jeg gikk 10 000 ganger, sier jeg. Den definisjonen av 10 000 har jeg aldri hørt. Ja. Hva er du stresser med? Du måtte snu henne og ta bilder. Jeg tar ikke bilder, jeg filmer. Nå sier filmen når jeg er så flink til å gå. Så jeg lurte, så det er Var ikke gode. 540 grader. Jeg kan gå ned. Skal du filme han, du? Yes. Jeg filmer allerede. Der trengte jeg kødda. Oi, det er sånn tryning. Jeg tror jeg faktisk er den beste som skal gå på skøyter. Se. Bedre enn meg i alle fall. Eller ikke.